Hei, jeg heter Hans Olav Lahlum, historiker og skrev i sin tid hovedoppgave om skifter av statsråder og statsministre og sånt. Og mens folk nå går til og fra på vei til jobb og sånt her, så har jeg blitt bedt om å snakke litt om statsråder og statsministre som har kommet og gått på ulike typer skandalesaker. Og jeg har da sagt nei til å lage en sånn tabloid liste over de 10 beste skråstek verste skandalene, men jeg har sagt ja til å gi en kronologisk gjennomgang av slike saker etter krigen. Og vi holder oss da på regjeringsnivå, så det må være snakk om statsråder og statsministre. Og vi holder oss på at det ikke gjelder politisk strid, og at det ikke for eksempel gjelder statsråder som er misfornøyd med at de ikke fikk fortsette, men at det på en eller annen måte er skandalesaker knyttet til det. Etter krigstiden så må vi jo begynne med Gerhardsen, og det startet ganske brått i 1945 med det mange mente var en skandaløs behandling av den avtroppende statsministeren Johan Nygaardsvold. Det var en frykt i Arbeiderpartiet for å måtte føre valgkampen med statsministeren fra 9. april og bare snakke om krigen og krigsutbruddet. Det var en forhåpning på borgerlig side om at det ville skje, og det ble et internt oppgjør som endte med at Gerhardsen overtok både som partiformann etter Oskar Torp og som statsminister etter Johan Nygaardsvold. Men på slutten, like før han selv gikk av som statsminister i 1951, så var det en stor sak på gang, hvor det var fiskeriminister Reidar Karlsen som måtte innrømme i de lukkede rom at han hadde ureglementerte tilleggsinntekter fra andre aktører innenfor området han var satt til å forvalte, med fiskeriene og fra fiskeriorganisasjoner og sånt, hvor han hadde tilleggsinntekter. Og da Gerhardsen og Oskar Torp fikk høre det, så var det rett ut med fiskeriministeren, men man klarte da å unngå en offentlig skandale på den saken. Så gikk Gerhardsen selv, og det ble sagt at han kuppet seg vekk fra makten i 1951, et statskupp med motsatt fortegn, har det vært kalt. Gerhardsen gikk veldig plutselig, ganske sensasjonelt, og han kuppet så å si partiorganene i Arbeiderpartiet med en rekordrask saksbehandling og et valg av en etterfølger som på ingen måte var ukontroversielt. Og slik ble da den tidligere barnearbeideren Oskar Torp helt på slutten av sin politiske karriere statsminister. Det ble et nytt drama da Torp gikk av i 1955. Da var det likhetstrekk til 1945. Torp ble dyttet ut av Gerhardsen i en intern maktkamp, hvor det underliggende var at man ikke var fornøyd i partiet med hvordan det fungerte med Torp, og at man fryktet for hvordan det ville gå ved valget i 1955 hvis Torp ble sittende. Gerhardsen kom tilbake, og Torp forlot scenen som en ganske bitter mann. 1962 kommer det litt opp til overflaten da lønns- og prisministeren Gunnar Bø går av offisielt på grunn av at han var motstander av at Norge skulle innlede forhandlinger med EEC, det som senere ble til EF og EU, om medlemskap der, altså en politisk begrunnelse for å gå av. Underliggende så verserte det sterke rykter og mistanker om at Gunnar Bø hadde vært for lemfeldig ovenfor Sovjet, gitt fra seg konfidensiell informasjon dit. Og det kom da opp igjen mange år etter hans død, så har det på 2010-tallet vært nye avsløringer rundt dette. Så kom jo den store skandalen da, og kanskje den største fra etterkrigstiden med Kings Bay-saken i 1963. Arbeiderpartiet hadde nå mistet flertall i Stortinget og var avhengig av støtte fra de to i SF, forløperen til SV, og det kom jo da til et veldig dramatisk oppgjør rundt Kings Bay, som handlet om en veldig alvorlig sak, en gruveulykke på Svalbard som hadde kostet mange arbeidere livet, og det var kanskje noe av det mest følelsesmessige som en Arbeiderpartiregjering kunne bli angrepet på, at de hadde sviktet ansvaret for arbeidsfolks sikkerhet. Og så kom det i tillegg anklager om at man hadde prøvd å skjule en for Arbeiderpartiet besværlig rapport med kritikk av dette og håndteringen av saken. Det endte da på veldig dramatisk vis, og dette var første gang man også fikk oppleve politikk som TV-drama i Norge, i TV's barndom, med at SF stemte ned regjeringen og Gerhardsen måtte gå av. Så fikk man et mellomspill på knapt en måned med en borgerlig firepartiregjering ledet av Jon Lyng. Og så kom Gerhardsen tilbake, men, og det var kontroversielt internt, han valgte da først å stå på at hele regjeringen skulle sitte og stille seg bak disse to omstridte statsrådene. Men når han kom tilbake med en ny regjering noen uker senere,
så offret han da de to kontroversielle statsrådene. 1965 må Gerhardsen definitivt gå av som følge av valgnederlag. Man får en borgerlig firepartiregjering ledet av Senterpartiets Per Borten. Og det mest dramatiske her er selve regjeringens avgang, hvor det store stridstemaet jo da er om statsministeren på en flytur har vist et konferensielt brev som har betydning for EF-debatten, som nå er på ferd med å sprenge regjeringen uansett, om han har vist den til personen han ikke burde vist den til, på en flytur for sikkerhets skyld. Flysaken eller brevsaken og ble kalt mye i sin tid. Problemet som sprengte regjeringen var ikke episoden i seg selv, men Bortens veldig dårlige håndtering av den videre, samt at det lå sterke spenninger under der EF-kampen og ulikt syn på EF var i ferd med å sprenge regjeringen uansett, og også kompliserte forhold internt i partiene der. Så kom Bratteli-regjeringen, som i sin tur også falt på EF-saken, da fordi de stilte kabinettspørsmål til folket i folkeavstemningen 1972. Så kom sentrumsregjeringen, ledet av KrFs Lars Korvald. Den satt i temmelig nøyaktig et år og rakk ikke å oppleve noen skandalesaker av den typen. Det var en del turbulens i Stortinget og forsøk på å felle regjeringen, men ingen kontroversielle skandaler knyttet til statsråder og avganger der. Så kommer Bratteli da tilbake, og den vanskeligste saken i den perioden blir da også knyttet til hans egen avgang, hvor det et sterkt internt press for at en hedersmann som har sittet i nå 30 år i partiledelsen i Arbeiderpartiet blir da dyttet ut som del av dette kompromisset fra Arbeiderpartiets landsmøte, hvor Rauf Steen ble ny partiformann, og hvor Oddvar Nordli ble påtroppende statsministerkandidat. Og da var det en ubetalt regning som måtte betales av den sittende statsministeren, og en veldig vond intern prosess i partiet. Også under etterfølgeren Oddvar Nordli så var det litt ulike saker gjennom 5 år, men igjen var kanskje den største dramatikken knyttet til statsministerens egen avgang, hvor det var helsemessige forhold som ble utslagsgivende etter mye frem og tilbake, og Norge fikk da ganske uventet for mange sin første kvinnelige statsminister i Gro Harlem Brundtland. Og den første Brundtland-regjeringen, den sitter under et år, og der er det heller ingen stor dramatikk med skandalesaker av den typen vi snakker om her, men mange andre problemer for Arbeiderpartiet, som da kulminerer med at man taper valget i 81, og at vi får en høyreledet regjering for første gang siden 20-tallet, med Kåre Willoch som statsminister. Helt mot slutten av Willochs periode, så var det da familie- og forbrukerminister Astrid Gjertsen som gikk av noen få uker før regjeringen for øvrig. Og det ble senere avslørt at det under det lå en skandalesak hvor hun da hadde forfalsket drosjeregninger og fått utbetalt penger hun ikke hadde krav på grunn av det. Men det kom avsløringen om det kom egentlig etter at hele regjeringen hadde gått av. Det departementet kom til å få en krevende vei videre også. 2 år senere så måtte statsråden fra Arbeiderpartiet, Annelise Bakken, gå av etter en sak som dels handlet om at det var gitt alt for høy lønn til den nye sjefen for Postbanken, og dels handlet om statsrådens håndtering av det, om hun forsøkte å legge ansvaret over på en personaldirektør som i sin tid hevdet at hun hadde godkjent det, og så videre. Og det var ikke heller slutt på skandalen i det departementet med det, for den neste statsråden, Ingfrid Halvorsen, måtte året etter gå av på grunn av en skandalesak hvor det ble oppdaget at hun hadde begått et underslag i en fagforening hun jobbet for tidligere. Så måtte regjeringen til Gro Harlem Brundtland gå av etter valget i 89, selv om det ikke var noe spesielt godt valg for de borgerlige, så endte det opp med en trepartiregjering med Høyre, Senterpartiet og KrF. Mellom der så var de største skandaloppslagene knyttet til statsministeren selv, altså Jan P. Syse, såkalte Blåsenborg-saken. Det viste at han hadde brutt aksjeloven, ikke sendt inn regnskaper på forskriftsmessig måte for noen av selskapene sine. Det ble en veldig stor sak i media og et veldig hardt kjør mot statsministeren personlig. Det som felte Syse og regjeringen var likevel ikke denne saken, men EU-saken og en dyp uenighet mellom Senterpartiet og Høyre på den saken. Så kom Gro Harlem Brundtland tilbake og satt i ytterligere 6 år som statsminister. Torbjørn Jagland overtar jo da som statsminister i 96 og sitter 1 år, og så å si på overgangen der, så kom det et par krevende saker.
Den ene var da Grete Faremo, som hadde vært justisminister hos Gro Harlem Brundtland. Det var ikke noe stort oppstår om det mens hun satt, men det kom frem etterpå at et av medlemmene av Lund-kommisjonen, som da skulle undersøke de hemmelige tjenestene om de hadde gått over streken, var blitt overvåket på en svært uryddig og uakseptabel måte av hemmelige tjenester mens han satt i Lund-kommisjonen på begynnelsen av 90-tallet. Dette ble en stor skandale, og det endte med at det ble utløsende for at justisministeren måtte gå av så å si ettertid, selv om hun da ikke lenger var justisminister. Hun satt da i et annet departement. Og det var det mye debatt om, både med statsrådens ansvar for hva som hadde skjedd tidligere, og politisk ansvar for det, og hvem som hadde ansvar for det, og om det var andre hensyn som var inne, og maktkampelementer i dette. Faremo-saken fikk stor oppmerksomhet i den første perioden med Jagland-regjeringen. Det som også fikk det, fikk enda mer oppmerksomhet, var Terje Rød-Larsen-saken, hvor Terje Rød-Larsen var tiltenkt en sånn superstatsrådrolle hos Thorbjørn Jagland, men det kom raskt opp avsløringer rundt ting han hadde drevet med tidligere, økonomiske forhold der, også påstander om skatteunndragelse eller inntekter som burde vært beskattet. Og det endte med at Rød-Larsen etter en periode med veldig sterkt mediekjør, igjen en stor belastning for ham og hans familie åpenbart, og også et stort politisk problem for regjeringen, og det ble en svært kort statsrådsperiode for Rød-Larsen. Bondevik-regjeringen kom. Der var det også lite skandaler gjennom de 2,5 årene den regjeringen satt, eller de 2,5 årene regjeringen satt. Så var det Stoltenberg-regjeringen i 2000-2001, den første Stoltenberg-regjeringen, som da var en ettpartiregjering fra Arbeiderpartiet. Det kom opp en sak som ble veldig, veldig tragisk i ettertid med en av de tidligere statsrådene, Tore Tønne. Og det handlet ikke om noe Tore Tønne hadde gjort mens han var helseminister i regjeringen, for der var det ingen skandalesaker. Men det handlet om at han i en periode etterpå, hvor han hadde fått etterlønn på grunn av statsrådvervet sitt, hadde mottatt et stort honorar som var kamuflert, og som han hadde først forsikret at han ikke hadde inntekter av den type, så fikk han det etterpå, og så ble det kamuflert. Det endte opp med at det ble reist en tiltale mot Tore Tønne, og at Tore Tønne endte opp med å ta livet av seg, som jo er et forferdelig eksempel på hvor stor personlig belastning slike typer saker kan være. Saken mot ham ble senere henlagt. Etter Stoltenberg 1 så kom jo da Bondevik 2, ny regjering ledet av Kjell Magne Bondevik. Nå var ikke KrF største partiregjeringen lenger, det var Høyre. Og det var også Høyre som fikk de største skandaloppslagene å slite med, knyttet til en veldig sentral statsråd, arbeids- og administrasjonsminister Victor Norman, hvor det dels gjaldt en del saker med ting han hadde krevd å få innkjøpt på statens regning, som det ble reist kritikk av om det var så å si vanlig og nødvendig og akseptabelt at statsråder skulle kreve å få på skattebetalernes regning. Og så kom det da i tillegg en historie om et forhold til en dame som var ansatt i departementet og hadde en høy stilling der. Det endte med at Victor Norman i 2004 gikk så å si av private årsaker, men det var altså da etter at det hadde vært mye ståhei og mange store oppslag rundt disse sakene, og sånn sett under et press. Men om det var en direkte følge av det, eller om det var private forhold, den grensen er av og til vanskelig å trekke. Så kom de rødgrønne, og der var det også saker som dukket opp etter hvert. Det var et vanskelig år i 2008. Du hadde en sak med Manuela Ramin Osmundsen, ganske ny statsråd, hvor det ble hevdet at det hadde vært for nære koblinger og vennskap og inhabilitetsproblematikk knyttet til den som ble utnevnt til nytt barneombud. Saken i seg selv kunne statsråden kanskje overlevd, men så ga hun feilaktige opplysninger eller utilstrekkelige opplysninger om saken til statsministeren. Og det er en ganske håpløs situasjon å sette statsministeren i, for statsministeren kan ikke ha tillit til en statsråd som ikke legger kortene klart på bordet og gir all informasjon i sånne saker. Og dermed var veien kort ut for den ganske nye statsråden. Så var det en mer profilert og erfaren politiker, Åslaug Haga, partilederen i Senterpartiet, nå var blitt olje- og energiminister,
som også fikk en serie skandaloppslag, og der gjaldt det uregelmessigheter rundt en brygge på hytta, og dels et stabbur på gården til familien. Og det ble en ganske sterkt følelsesladet debatt om det, og i hvor stor grad er statsråden også ansvar for det, var det kanskje andre i familien som skulle passe på dette og så videre. Men igjen, det tar seg veldig dårlig ut at en statsråd ikke overholder, ikke overholder lover og regler. Og det endte da med at hun trakk seg etter hvert av helsemessige årsaker. Så var det 2012 da, den siste store skandalesaken i anførselstegn med den rødgrønne regjeringen. Da gjaldt det en SV-er, og ikke hvilken SV-er som helst. Det gjaldt Audun Lysbakken. Han var jo da barne-, likestillings- og inkluderingsminister. Og det var den såkalte jenteforsvaret-skandalen, hvor det gjaldt bevilgninger til selvforsvar for jenter, som var et ganske ukontroversielt formål å bevilge penger til. Men det ble da hevdet at bevilgningen var gjort på en uryddig måte. Det var snakk om at denne jenteforsvargruppen som fikk det var veldig nært knyttet til SVs ungdomsorganisasjon SU. Og det var også personlig inhabilitetsproblematikk ut og gikk. Litt uventet for mange så gikk han plutselig og påtok seg det politiske ansvaret for det. Og når man ser den saken i ettertid, så overlevde han kanskje som politiker ved å gå av som statsråd, nettopp fordi han markerte veldig tydelig at han tok det politiske ansvaret på en sak som var under granskning, og at han da ikke ville hemme regjeringens videre arbeid ved å bli sittende. Og etter at saken først var blitt ganske dårlig håndtert, så ble den kanskje godt håndtert da han valgte å trekke seg. Og det er kanskje hovedårsaken til at vi i dag kjenner Audun Lysbakken som en ganske uomstritt og nå ved siste valg framgangsrik partileder i SV. Så er vi over på den sittende regjeringen. Det har vært mye politisk uenighet selvfølgelig knyttet til regjeringen, mange kontroversielle statsråder. Men lenge så gikk det ganske bra når det gjaldt å unngå skandaler. Så kom det flere vanskelige saker. Vi skal vel holde avgangen til stortingspresidenten unna her, siden han ikke satt i regjering. Det er jo faktisk mer spesielt at en stortingspresident må gå av underveis i perioden enn at statsråder må det, så det var en ganske spesiell sak. Men det har jo da vært to saker i år. Den første, justisminister Sylvi Listhaugs avgang i vår, som egentlig var en helt unødvendig avgang. Det var en ganske kontroversiell ny justisminister, og det var veldig mange som hadde vært kritiske da hun kom. Så var det jo snakk om en sak som var behandlet i Stortinget, hvor regjeringen hadde tatt til etterretning at de ikke fikk det som de ønsket i saken. Men så var det da kommentarer og i det hele tatt en håndtering av ansvarlig statsråd etterpå. Og det ble oppfattet som særlig kontroversielt fordi det var justisministeren med ansvaret som følger med den posten. Og det endte opp med at Listhaug da måtte gå av. Det var en dramatisk situasjon hvor det så ut som Erna Solberg var i ferd med å stille hele regjeringen bak Sylvi Listhaug stille kabinettspørsmål. Men hvor det da endte med at Sylvi Listhaug i hvert fall offisielt trakk seg frivillig for ikke å sette regjeringens liv i fare. I en situasjon hvor det var stor fare for at KrF ellers ville stemme mot regjeringen, at regjeringen ville falle. Så noen måneder senere så kom altså personvernsaken, som er det foreløpig siste kapitlet, men helt sikkert ikke det siste kapitlet i denne historien om kontroversielle statsrådavganger og skandalesaker i etterkrigstiden. Saken gjaldt jo da nasjonal sikkerhet, som er veldig alvorlig i sånne sammenhenger. Og det gjaldt jo da en Iran-reise som kanskje kunne virke. Det kan jo høres latterlig ut at det ble en stor skandalesak rundt at han hadde dratt til Iran sammen med sin nye kjæreste. Og det var mye rart som ble sausa sammen i saken. Det at statsråden hadde en ny kjæreste med bakgrunn som asylsøker, det var åpenbart en privatsak. At han hadde en kjæreste som var mye yngre var åpenbart en privatsak. Det var noen som trakk inn sånne ting og sauset det sammen. Men det alvorlige ved det var manglende oppfyllelse av sikkerhetsforskriftene til regjeringen rundt Iran-reisen. Og det toppet seg jo da det visste at den ikke var meldt inn til statsministerens kontor som en bevisst handling, fordi han ikke hadde tilstrekkelig tillit til de som jobbet der. Og det var en mistillitserklæring til statsministerens kontor, som statsministeren ikke kunne leve med. Så der er vi kommet fram før vår reise fra 1945 til 2018. Jeg skulle gjerne sagt mye mer om alle disse sakene, for det er jo ofte også kompliserte saker, og ofte også litt ulike versjoner av hva som faktisk har skjedd. Dere får
tilgi meg hvis det I farten ble noen uklarheter rundt det. Og så venter vi spent på å se hva som skjer videre I norsk politikk, og hvem som blir den nye nestlederen I FRP, og hvordan det går med Per Sandbergs etterfølger, som en meget rutinert og erfaren politiker. Ha en god dag videre.